Hva slags dyr dette? Dette en frosk. Hvilken farge frosken? Frosken grønn. Dette et slags dyr? Nei, dette en paraply. Dette ikke et slags dyr. Dette en paraply. Hvilken farge dette? Dette hvitt. Hva dette? Dette en prikk. Hvilken farge prikken? Prikken svart. Dette en stripete paraply? Nei, dette en prikkete paraply. Dette ikke en stripete paraply. Dette en prikkete paraply. Hva holder frosken? Frosken holder en hvit paraply med svarte prikker. Hva slags klesplagg dette? Dette en trøye. Hva slags mønster trøya? Trøya stripete. Hvilken farge stripene? Stripene blå og hvite. Hva dette? Dette en knapp. Knappen blå? Nei, knappen svart. Knappen ikke blå. Knappen svart. Hvor mange knapper det? Det to knapper. Hva har frosken på seg? Frosken har på seg en hvit og blå stripete trøye med to svarte knapper. Dette et slags klesplagg? Ja, dette en shorts. Hvilken farge shortsen? Shortsen blå. Shortsen rutete eller ensfarga? Shortsen ensfarga. Hva har frosken på seg? Frosken har på seg en blå ensfarga shorts. Har frosken på seg et hodeplagg? Nei, frosken har ikke på seg et hodeplagg. Har frosken på seg fottøy? Ja, frosken har på seg støvler. Hvilken farge støvlene? Støvlene røde. Støvlene prikkete? Nei, støvlene ensfarga. Støvlene ikke prikkete. Støvlene ensfarga. Hva slags fottøy frosken på seg? Frosken har på seg røde, ensfarga støvler. Hva dette? Dette en sky. Skyen blå eller hvit? Skyen hvit. Dette en paraply? Nei, dette en sky. Dette ikke en paraply. Dette en sky. Skyen svart eller hvit? Skyen hvit. Hvor mange skyer det? Det tre skyer. Hva dette? Dette himmelen. Hva dette? Dette bakken. Skyen på bakken? Nei, skyen i himmelen. Skyen ikke
på bakken. Skyen I himlen. Hva dette? Dette en blomst. Hvilken farge blomsten? Blomsten oransje. Dette en hvit blomst? Nei, dette en oransje blomst. Dette ikke en hvit blomst. Dette en oransje blomst. Dette en hvit blomst? Ja, dette en hvit blomst. Hva dette? Dette en sopp. Hvilken farge soppen? Soppen hvit. Dette en blomst eller en sopp? Dette en sopp. Hva dette? Dette en prikk. Prikken oransje? Nei, prikken hvit. Hvor mange prikker det? Det fire prikker. Dette en stripete sopp? Nei, dette en prikkete sopp. Soppen på bakken eller I himmelen? Soppen på bakken. Hvor står frosken? Frosken står på bakken. Dette en grønn frosk. Dette en hvit paraply med svarte prikker. Frosken holder paraplyen. Dette en hvit og blå stripete trøye med to svarte knapper. Dette en blå ensfarga shorts. Dette røde ensfarga støvler. Dette bakken. Frosken står på bakken. Dette en oransje blomst. Det to oransje blomster. Dette en hvit blomst. Dette en prikkete sopp. Dette en hvit ensfarga sopp. Soppen på bakken. Blomsten på bakken. Dette en hvit sky. Det tre skyer. Skyene I himmelen.